Hej alle sammen, velkommen til denne episode af Ej, vil du gætte? Og fejl takt back! Vi går af bryde mig. Så ja, der ses vi in-game. Vi er in-game! Og dette ægte Skywars! Det er ægte, det er ægte. Skal 10 5, 4, 3, 2 1. I have to start now. I have to start. Han. Er det flere her? Au. Seriøst? Skal vi bare gjøre sånn? Åh, sånn, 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 og sånn. Åh, dette er så digg og ekte Skywars, liksom. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 9, 8, 9, 10. 11, 12. Seriøst? Hva er veien med han her egentlig? Hva søren er i veien med han? We are back in business. We are back in business. Oh. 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 Let me fix that. Vi vil ha 21. Seriøst, øl! Oh god. Vi gjør bare sånn. Oh, lava. Seriøst. Det vil jeg ha. Oh, super. Åh, stedsvart! Åh, iron chest plate. Er det virkelig iron jeg hører? Åh, god, åh, god. Åh, bue. Jeg har ikke bue, men jeg biler! Sånn, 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 sånn. Hvor er resten? Oi, ja. Jeg bare begynner å gå bort til den. Seriøst. Da er jeg veldig konsentrert.
Wand! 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 Ja. Med tre hjerter igjen. Wow. Og ser ut som jeg har fått sitt armor. Oh yeah. Pink sheep. Oh yeah. I don't care. Cool. Uh-oh. Oh, mobberena. La oss se hva det er. Vel. Det var ikke noen mobs her i hvert fall. Uansett. Tusen takk for dere så på. Lik videoen. Og ha det bra. Negativ. Har jeg klippet? Kjæren! Jeg har klippet! Seriøst! Er det mulig? Vet du hva jeg har drevet og gjort? Jeg har PvP'et! Oh my god. Dette is the worst day of my life. Nei. Jeg må se gjennom videoen, og dere kommer uansett. La oss vite det. Ha det bra! Woo!